du går rundt. Det åpner menyen her nede, så er den lik telefonen din. Men i tillegg så kjører den universale applikasjoner, applikasjoner som fungerer likt på din PC, som den gjør på din telefon. Da kan jeg for eksempel åpne opp PowerPoint. Skal vi se, det er en gang til. Om det er noe du ønsker, håper vi. Hvis ikke, nå skal jeg si at vi kjører beta-programmet av dette, så vi tar litt sånn sjansen å vise dere det. Typisk at begrepet fungerer, da kjører vi til noe annet da. Da går vi til nettleseren vår. Da kan vi for eksempel, da er vi på dagblad.no, kan vi se om vi kan gå til også VG. Jeg håper at nettverket fungerer, da. Det er typisk at det skal være sånn. Men dere ser konseptet. Her kommer det ut. Det her ser helt likt ut på din datamaskin. Sånn det ser ut på telefonen din. Det er de samme applikasjonene på PC-en som det er i din telefon. Til syvende og sist kan du ta med en telefon.